supergeike. G.O.A.T. Du er den aller beste. Du er en supergeike. G.O.A.T. Men ikke særlig streit selv om du er deg. Du har på kvinneinstinktet, du har ditt fokus på topp. Du slutter aldri å trene på veien opp. Jobber beinhardt, for det er alt vi skal. Så du kan skinne mer enn en geite i stall. Ok, helt siste belønning. Du er intens og har alt på plass, men dessverre for deg kommer det ut.